Velkommen, velkommen. Alexander Rybak åpner ikke døren for alle. Jeg er jo veldig glad for at det er deg og ikke hun dama. Kom inn. Man vet aldri, liksom. Berømmelsen har sin pris. Over flere år har en ung kvinne plaget Rybak intenst. Det er en jente fra Israel. Det er litt kjipt at når jeg endelig er i Norge, da må jeg forholde meg til en person som jeg egentlig ikke vil forholde meg til. Men jeg har liksom ikke hjerte til å anmelde henne til politiet, og jeg synes det blir veldig brutalt, da. Foreløpig får Alexander Rybak fred hjemme på Aker Brygge. Og bak lukkede dører dyrker han sin nye interesse. Men hvor lenge Rybak får være i fred med legoklossene sine, vet han ikke. Jeg prøver jo av og til å svare henne og snakke med, for jeg har jo lyst til at hun skal komme seg videre. Videre fra hva, egentlig? Altså, det er helt absurd. Men det her er kanskje litt absurd det også, da. Men det her er liksom min type healing. Det er kjempegøy. Og så er det fint å hele tiden minne seg på at alle de vakre, store tingene begynner i det små, ikke sant? Og så blir det stort etter hvert. Låta Leave Me Alone er direkte inspirert av jenta som forfølger han. Jeg ville jo lage litt den der desperate situasjonen av at jeg bare blir helt gal av hun dama. Så jeg er liksom smågal fra før. Så vi bestemte oss for å være sånn gale hjem. Alexander Rybak er for tiden singel og lover å ikke være et spøkelse for sine gamle erobringer. Er det noe jeg har veldig respekt for i lys av hun crazy dama som plager meg nå, så er det hvis en jente sier klart ifra at hun vil ha meg på avstand. Det er ingenting annet i verden jeg respekterer mer enn det nå. Jeg vil bare leve uten å tråkke folk på tærne. Jeg vil bare lage musikk og ha det gøy.